I denne oppgaven så har vi en figur som består av et kvadrat og en halvsirkel, og vi skal finne areal og omkrets til figuren. Og vi begynner med å finne arealet til halvsirkelen, altså den delen her. Og vi ser at R er 2 cm. Vi vet at arealet til en sirkel er pi arean. Det betyr da at arealet til en halvsirkel er pi arean delt på 2. Det blir da pi ganget med radiusen, som er 2 cm, opphøyd i annen, delt på 2. Og tar man det på kalkulatoren, så får man at det er tilnærmet 6,28 kvadratcentimeter. Og så skal vi finne omkretsen til halvsirkelen, og da er det ikke snakk om en halvsirkel med den bunnen her. Da er det kun snakk om denne buen, siden det er kun den som er med i figuren. Den linjen her påvirker jo ikke omkretsen til figuren. Så herifra og rundt dit, det blir jo halvparten av omkretsen til en sirkel. Omkretsen til en sirkel er 2 pi r. Det blir da 2 pi r delt på 2. Da ser jeg at vi står igjen med pi gange r. Og r er jo 2 cm, så det her blir pi gange 2 cm. Så det her er tilnærmet 6,28 cm. Og vi ser at det er samme tall som for arealet, bare at her er benevningen centimeter i stedet for kvadratcentimeter. Da har vi funnet ut arealet og omkretsen som er med i figuren til halvsirkelen. Og så skal vi finne ut areal og omkretsen til dette kvadratet her. Og i kvadratet så ser det ut som vi ikke har noen sider eller lengder. Men vi vet jo at radiusen til en sirkel er midtpunktet til sirkelen og ut til kanten. Det betyr da at lengden herifra til hit er 2 cm, og lengden herifra til hit er også 2 cm. Det betyr at lengden derifra til hit blir 2 cm pluss 2 cm, altså da 4 cm. Det betyr da at kvadratet består av lengder på 4 cm. Og da kan vi enkelt finne arealet. For arealet til et kvadrat er side ganger side, side opphøyd i annen, s i annen, og det blir da 4 cm opphøyd i annen. Der får vi blir 16 kvadratcentimeter. Nå kan vi enkelt finne arealet til figuren. Det blir jo da arealet av kvadratet pluss arealet til halvsirkelen. Det blir da 16 kvadratcentimeter pluss 6,28 kvadratcentimeter. Og plusser vi det her sammen, så får vi 22,28 kvadratcentimeter. Og vi ser at i figuren så har vi kun ett gjeldende siffer. Det betyr også at svaret også skal ha ett gjeldende siffer, egentlig. Men det ser mer naturlig ut å runde av til et heltall. Derfor runder vi av til 22 kvadratcentimeter. Det betyr da at arealet av figuren er 22 kvadratcentimeter. Mens omkretsen til figuren blir jo da halvsirkelen her, den buen, pluss 3 av sidene i kvadratet. Det fjerde er ikke med, siden det er ikke en del av den ytre delen av figuren. Derfor får vi at omkretsen av figuren blir omkretsen av halvsirkelen, eller da buen, pluss 3 ganger siden. Dette blir da 6,28 cm pluss 3 ganger 4 cm. Siden en sidekant er 4 cm. Og dette blir da 18,28 cm. Og vi runder av så vi får hele centimeter her også, og det blir da 18, siden 2 rundes ned. Så svaret på oppgaven blir da at arealet til figuren er 22 kvadratcentimeter, og omkretsen er 18 cm.